Vi den gården der. Og den gården var vi jo mye, og tante Melia er jo samme slekta. Hun er jo søster til han, Kim og han, og de der karen. Og han også Alfred og de der. Og der var vi jo også veldig mye, og de hadde fjøs der på øversiden av veiene, og nye han ble bygd på nedsiden. Og de hadde bare den gamle fjøsen med stemlevde. Jeg mener Johan sa bygde den nye fjøsen, så nå er det vel. Ja, og de hadde bra mange kyr i den gamle fjøsen også. Og dessuten så, jeg mener at han onkel Jakob, de, og tante Belia, de hadde jo bånd, så det var flere bånd som dø. Det heter seg det at, jeg tror det måtte være at de var monogolit. Jeg trodde det, for da de fortalte, jeg husker jo ikke barna. Eneste som jeg vet, var Jørgen og han, Johan. Men det heter seg det at de var huldertatt i barna, og vet du, de liksom huldra og alt sånt. Ja, men du forstår det. Jeg mener det at, og barna kom, barna dør jo også. Ja. De kom jo bort, så jeg går ut til at i barna der det er sånn, så var det noe med. Ja, han har fortalt om det der også. Ja, så, ja. Ja, for det, i den tiden var det veldig, at det var noen sånne bånd, men det var jo Huldra, sa det. Det var det bygd over Huldra, jeg kan, det var så mye. Men noen menn der oppe på Nylandet var jo veldig aktverdige, og folk og noen Jakob, han, sammen Arne, der, det var jo aldri noe. Og jeg ser det før meg når de kommer inn båten roende, så ifra Kjursvika. Og var der og tjente ofte livets opphold, og så var det da kjæringa hjemme i fjøsen og tante. Og selvfølgelig han Johan og Jørgen vokste opp. Men han Johan, han var jo tidlig, mener jeg, ute og... Jeg vet ikke, var han maskinist? Han var maskinist, ja. Så han var jo på... Det eneste jeg kan huske om han Johan og Ole... Jeg husker jo første kone hans, Johan. Det husker jeg jo meget godt, hun er jo inne i Rydefjord. Og du hørte bare at Johan var på Vesle. På Vesle, det var det du hørte, altså. Og det var jo en stramme mann, og gud, kan jeg kopie noe av første kona? Ja, hun var jo åpen, men kan jeg kopie noe av første kona? Og Ida, og nydelig dame, høye, slanke dame, det var jo beskrivet. Og han Oskar var jo i bunn og grunn lett både mora og faren. Ja, han Oskar var jo på sett og vis finbygd, men han var jo stor, liksom, faren sånn. Ja, men han tror jeg lever ennå. Ja, jeg har ikke hørt om det dø. Han var den som hoppet vekst på sexen, han hoppet 37 meter. Ja, vet du hvor hoppbakken da? Ja, det vet jeg, ja, men han hadde hoppet for sexen. Ja, men du kan hende at det var i skokken han hoppet da? Nei, det var en stor bakke. Åja, hvor er det hen? Det er rett 200 meter innenfor Ole. Åja, ja, men vet du hvor han brukte hoppet da mye før til der bakka med? Sett av at hun fjøs noe, sa Kristian Eriksson, så hoppet han sånn at han var med meg havet nå. Han har jo slett de, han Werner og de der. Han har jo en Oscar, det husker jeg, de var veldig flink å hoppe. Han, Oscar, han var flink på ski og sånt. Ja. Men jeg tror han sett at det er noe som feiler at han sitter i rullestolen den gangen, har jeg hørt. Gammel, ja, han er vel 85 år. Ja, jeg snakket med Marte og Anne, og ja. Jeg vet ikke om de lever, så... Men hun er død. Altså, vi har sett han Oskar, men jeg husker han ikke. I sine ungdommer var han pen gutt, ja. En meget pen gutt. Og jeg vil si at han hadde både mora og faren for roe, da hun var meget pen dame, altså. Og så ble det jo da sagt at han ble jo, han, Johan ble jo gift med Ole. Ja. Og hun var jo syk, jeg vet ikke om hun var utdannet, men hun gikk sykepleien i, det var noe der. Og de fikk jo tre barn. Og der ble jo fryktelig med at en gutten ble påkjørt og drept, sønnen hennes. Og Ole var jo helt, det var jo forferdelig, det var jo i Harstad der. Og det var, jeg tror aldri det der kom ifra, liksom. At hun hadde passet for lite på han, mente hun. Men så fikk hun jo da Anne og June, og de har jo, ja, jeg tror mange ganger så syntes de den, at Ole hadde jo han reist for tidlig sørover og begynte å, til slutt så kom han inn igjen, og be på dyrene. Så det,
Hun var jo på Nylande etter Johan, det hun var jo lenge, hun hadde jo hjemmehjelp og hun var veldig lenge på Nylande, hun var jo... Det hadde veldig mye med våres, med mine foreldre. Ja. Jeg vet ikke om hun tatt Anna, tjente jo hun sånn, Jørgen. Anna, jeg tror det var noe der. Anna var på Nylande hos dem, og da, jeg vet jo, og Anna, hun hadde jo fjøsen. Ja. Hun hadde jo fjøsen på Nylande, og mener at hun bodde jo han renning om, for jeg mener det var hun, det var jo han som bygde den fjøsen, nye fjøsen. Og jeg hadde mye med Anna å gjøre og sånn. Og så var det en gang hun Anna skulle velke der på Nylande, og jeg skulle være i Labeo. Og så var jeg slått, og så sa Anna, hvis du må vente til jeg kommer, det må det fire kyr. Jeg mener det var hun, det var jo han. Ja, sa hun, Anna, du skal bare være i ro, jeg skal vente. Og så når jeg kom, vet hun, Anna, og pratet seg med seg selv. Og så når jeg kom, jeg må flire, så satt hun, Anna, og merket, jeg skal si det, det ble lenge før jeg tøtte å komme igjen. Og pratet om meg hele tiden. Og så sa jeg, Anna, du kjenner. Vet hun, Anna, du, vet du, Anna, hun var jo, hun var veldig still. Ja, ja. Jeg har jo truffet folk oppe i Harstad med han kjente og til Gørsi. Ja. Så hun var artig. Hun var jo veldig så glad i henne, vet du. Så. Ja, vet du, hun var artig. Ja, hun var søkt. Og vet du, og Anna, et år, da var hun i hele vekka hos meg på Bjerkehøen, da jeg var alene etter mamma var død. Men da pappa og Lutja kom hjem, da syntes hun måtte gå hjem. Da syntes hun ikke, da gikk hun hjem til Johan og Alma. Ja. Og men nå kan jeg tro på meg, hun fortalte deg om når hun reiste med båten, den stav skoene hennes, det var ikke skoene hun skulle gå på land. Den stav skoene, jeg vet jo, og Hannes, kan du, vet du, hun var så artig, Johanna. Jeg må bare si, Johanna var artig. Kan du tro det en gang så, ja da, hun var mye som Albertina, og folk tok imot henne når hun kom. Hun var det, og så hadde hun skrevet seg i kåpa. Og så hadde hun visst om Albertina i en kåpa, og så hadde de funnet ut om Albertina og Anna i en kåpa var knettet den siden. Det var ikke knettet som kvinnfolk siden. Og så sydde jeg i den tiden. Og så kom hun Anna utover, så enda kan jeg komme til deg at du ser på kåpa, at du klarer å snu. Ja, så sa jeg til Anna, du skal bare komme. Så gikk vi i stua, og prøvde jeg å kåpa. Så sier jeg til Anna, jeg står imot henne, så jeg må stå opp ned, jeg sier. Kåpa, hun er knept rett vei, Anna. Hun er knept inn med henne. Det går ikke an. Jesus, jeg ser jo det, du står jo samtidig, så jeg sa, vet du det, at vi hadde det så artig. Og de hadde treffet, og folk hadde treffet henne inn på gata den samme kvelden hun gikk hjem. Hun flyttet hele veien. Det var så artig, vet du, mange ganger, jeg tenker på hvor artig hun kom. Godt humør hun var, ja, og kom hjem til hun, at hun aldri, altså, kom. Det var sånn imot meg, skjønner du, og ser det på. Jeg ser det der før meg, så jeg må jo bare ta det i middag når jeg kommer, så, ja.